sier ikke vi skal fjerne alle velferdsordninger, og at folk skal bo på gata eller sulte ihjel. Men det er en mellomting av å få absolutt alt man trenger her i livet gratis for dem, men til en veldig høy kostnad for staten. Det innebærer jo da, regner jeg med ut fra den politikken dere har, at velferdsordningen også for resten av befolkningen må gå ned, strammes inn, så at dette går i retning for Fremskrittspartiet å bygge ned velferdsstaten for alle. Det er ikke å bygge ned velferdssamfunnets ordninger, det er å ha en sjanse til å beholde dem. Absolutt alt er lov å si, mene, ytre og gjøre mot mennesker som har kritiske anmerkninger til innvandring, noe jeg har fått kjent i de grader selv på kroppen. Mazyar Keshvari, velkommen til Resett. Du er stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet. Du har nettopp vært 4 år som innvandringspolitisk talsmann. Det er kanskje et åpenbart spørsmål til deg å stille, men hva er det viktigste politiske spørsmålet for Norge nå? Hvis vi ser på Brochmann 1 og 2 utvalget sine rapporter, og hvis vi ser på noe av det Frisch-senteret har laget og lagt fram, så er det ikke noe tvil om at migrasjonen til noen få vesteuropeiske land, deriblant Norge, er noe av det som kommer til å være veldig viktig og avgjørende for Norge som nasjon i fremtiden. Økonomien har vi sett, arbeidsdeltagelsen har vi sett, men jeg tror også faktorer som vi kanskje ikke har nok forskning og kunnskap på, som hadde vært spennende og fått mer konkret empiri på, det går på det kulturelle, det verdimessige, det som går på politisk stabilitet. Det har vi jo noen indikasjoner på fra ikke minst vår egen naboland, hva massiv innvandring kan føre til. På Fremskrittspartiets del, dere ønsker mer eller mindre en fullstendig stopp i innvandringen, hvis jeg har forstått det riktig. Vi mener at vi er nødt til å se på realitetene og hva som er grunnlaget for mye av innvandringen som finner sted til Norge og noen få vesteuropeiske land. Flyktingkonvensjonen av 1951, for eksempel, det var jo tiltenkt internflukt innad i Europa og tiltenkt situasjonen etter 2. verdenskrig. Hvis vi ser på asylsystemet, så var det jo tiltenkt enkeltindivider som hadde behov for beskyttelse mot forfølgelse og farer. Det var ikke tiltenkt millioner av mennesker på migrasjon som skulle komme til noen få velstående, veletablerte europeiske land og leve resten av livet på velferdsoverføringer fra skattebetalerne i de landene. Og når realitetene endrer seg, så mener vi også politikken må endre seg i takt med det. Erfaringene er jo veldig klare og tydelige. Igjen, hvis jeg kan vise til Brochmann 1 og 2 utvalget perspektivmeldingen, man ser at det er ingen automatikk slik man fremstilte det i sin tid om at folk kommer hit. De lærer seg norsk, de blir en del av Norge, kommer seg i arbeid, og så ordner det seg. Vi ser dessverre at arbeidsdeltagelsen er minimal. Den største ikke-vestlige innvandrergruppen i Norge er jo somalere. Minimal arbeidsdeltagelse, minimal integrasjon i samfunnet. Store utfordringer, både når det kommer til kriminalitet, når det kommer til sosiale utfordringer, når det kommer til barnefattigdom, som i veldig stor grad er en innvandrerskapt problematikk i Norge. Og dernest så kommer det også andre forhold inn, som det som går på stabilitet, som vi ser i en rekke europeiske land, og også i vårt eget land. Men er dette noe vi som samfunn bare har begynt å forstå nå i løpet av de siste årene? Jeg er ikke sikker på om samfunnet har forstått det de siste årene heller. Når vi ser de siste dagers hendelser rundt dette med enslige mindreårige asylsøkere som ikke hadde noe som helst beskyttelsesbehov, og så prøver man da å finne en eller annen mulighet for at de skal få bli her uansett. Du må huske på en ting her, at vår utgangspunkt når det kommer til flyktninger og kriser, det er at når 65 millioner medmennesker er enten internt fordrevne eller på flukt, så skal vi gjøre det vi kan for å hjelpe flest mulig av disse menneskene. Da burde vi gått sammen fra høyresiden, venstresiden og alle i samfunnet og tenkt hvordan kan vi bidra til å hjelpe medmennesker i nød på en best mulig måte. Men det er ikke vår oppfatning. Vi har hatt debatter om 10.000 og 8.000 og 5.000. Og vi har hatt debatter som ikke har vært fruktbar for de som virkelig trenger det. La meg ta et eksempel.
Når flyktningkrisen var på sitt verste, og det var veldig mye oppmerksomhet rundt det i 2015, hva er det såkalte humane partier og mediene var opptatt av? Det var denne forskriften som man ga tilbakevirkende kraft skulle gjelde for 100 barnefamilier som var uttransportert av Norge. Det resulterte i at det fire barnefamilier fikk komme tilbake til Norge. I en situasjon der 65 millioner medmennesker befinner seg i akutt krise og fare, så var all oppmerksomhet, all debatt, alle kommentatorer opptatt av en forskrift som ga fire barnefamilier muligheten til å komme tilbake. Det tjener heller ikke de mest forfulgte. Ja, så det du sier at man må tenke mer abstrakt, strategisk, overordnet, snarere enn å ha fokus på enkeltmennesker? Enkeltmennesker også viktig, men man kan ikke bare la følelser i enkeltsaker overstyre det store bildet. For det klart at de pengene man brukte, de ressursene man brukte for å gjøre ordningen med den forskriften kjent, all den ressursen og energien som var i samfunnet, som resulterte i at fire barnefamilier kom tilbake til Norge, tenkte jeg hvor mange andre medmennesker vi kunne ha hjulpet hvis vi hadde konsentrert all den energien og kreftene og tankevirksomheten på de som virkelig trenger beskyttelse. Det er klart, det man kan innvende der er jo at den internasjonale situasjonen er av en sånn karakter at nesten uansett hvor mye man hjelper, så vil problemene bare vokse fremover også på grunn av befolkningsvekst generelt, vanstyre, problemer med koloniale strukturer, land som ikke egentlig har forutsetningen å fungere demokratisk og så videre, sånn at vi vil få en tiltagende situasjon internasjonalt. Det er i alle fall mitt syn, som kommer til å gjøre at den generelle situasjonen for mennesker i store deler av verden kommer til å forverres i 10 årene fremover. Ja, det er helt riktig analyse, og det har vi en del ting som underbygger. Da må vi også se på politikkområder som vi har på andre felt, for eksempel bistandspolitikken, stat-til-stat-bistand som ikke har gitt noen særlig gode resultater, og i verste fall har bidratt til å opprettholde diktaturregimer og destabilisering av land. Løsningen på det problemet er jo ikke å ta imot mer enn det man kan absorbere og destabilisere noen få vesteuropeiske land. Og det vi ser konkret er at det ingen i realiteten vesteuropeiske land som har hatt massiv innvandring konsentrert på noen få geografiske områder har klart å løse de utfordringene. En veldig godt eksempel på det er denne såkalte Tøyen-satsingen på 141 millioner kroner. Dette kommer på toppen av alt det man bruker på skole og helse og alt mulig annet i Tøyen-området. Det har aldri vært mer barnefattigdom, kriminalitet og uroligheter. Det samme ser vi i Søndre Nordstrand og i Groruddalen. Men dette er ikke noe nytt. Dette er ikke noe som kommer overraskende. Det samme er forstedene til Paris. Det samme ser vi i Storbritannia. Det samme ser vi i disse såkalt jihadistbydelene i Belgia. Og det ser vi i vårt eget naboland Sverige, hva som foregår i forstedene til Malmö og Göteborg og Stockholm. Så det viser, altså løsningen kan ikke være at vi destabiliserer land og tar imot mer enn det vi er i stand til å absorbere. Har vi tatt inn for mye allerede? Ja, det mener jeg er udiskutabelt når vi ser på resultatene. Når man ser hvordan levekårene er i de områdene med høyest konsentrasjon av innvandrere. Og igjen så er det etiske og moralske som jeg har problemer med her også, akkurat som jeg har det på det overordnede bildet. Hvem er det som taper mest på den politikken? Jeg selv har vokst opp i Groruddalen i Oslo, på Furuset, Høybråten og Ellingsrud, mesteparten av livet mitt. De som, og jeg har sett dette med egne øyne, de som taper mest, det er jo ikke de som bor på beste vestkant og er rause på andre menneskers vegne. Det er jo de menneskene som bor der. Barnefattigdom i bydel Gamle Oslo, som det nettopp ble lagt fram en rapport som viser at 60% av barna i den bydelen sliter, og at barnefattigdom er knyttet opp mot ikke-vestlige innvandrere. Det rammer også nasjonalt de som har det vanskeligst fra før ved å ikke ha en bærekraftig tilnærming til disse spørsmålene. Og det er svært alvorlig på sikt. Fordi hvis vi ser på land som har kommet lengre
i den processen, som for eksempel Sverige, så ser vi direkte resultater av det. For du mener at vi kan se til Sverige og se vår egen framtid? Hvis vi ikke legger om kursen betydelig, ja, men ikke bare Sverige. Vi kan men også... å legge om kursen betydelig, det innebærer å stenge grensene og stramme inn på innvandringen enda mer enn det det allerede har gjort, altså... Det er vel det du, det er det som er Fremskrittspartiet. Det er flere ting. Det ene er å legge om hele asylordningen, sånn at man tar primært imot i nærområdene, oppretter mottak, og så skal Norge ta imot sin andel basert på FNs høykommissær for flyktninger sin kvoteordning. Hva er den andelen? Hva synes du er rimelig? Den varierer. Da må man kartlegge hva har man reell kapasitet til. Under Bondevik-årene så var det et sted mellom 700-900 mennesker per år. Da tar vi imot den kvoten, men ikke alt det som kommer utenom. Dernest så må man også gjøre noe med selve politikken for de som allerede er her. For man kan ikke late at det ikke er der. Og da mener jeg man er nødt til å åpne øynene og se på de land som har fått det til. Vi i kommunalkomiteen var i Minnesota i USA, som har stor andel av somalere i de delstatene der. Og det som er interessant er at somalere er på mange måter motsatt. De er i motsatt situasjon av det de er i Norge, nemlig at den største majoriteten av somalere der er i arbeid. Hvorfor det? Fordi man har ikke velferdsordninger som premierer passivitet. Skal man ha en noenlunde ordentlig liv, så er man nødt til å jobbe. I Norge så er det ikke noen tak på velferdsordningene. Det innebærer at hvis en person søker jobb, så spør ikke arbeidsgiver, har du noen barn? Nei, da får du en lønn på 460 000. Har du to barn, så får du 550 000. Har du 6-7 barn, så får du en lønn nærmere 8-900 000 kroner. Men velferdsordningene er jo lagt opp til, og det påpeker Brochmann 1-utvalget. Har du to eller flere barn, så er lønnsomheten av arbeid betydelig mindre. For det er ikke noe tak på velferdsordninger. I Oslo så har vi vedtatt noe som i og for seg er fornuftig, nemlig en spredning av, kommunale boliger, sånn at vi ikke får samlet alle et sted på østkanten. Men det innebærer at kostnadene har skutt i været. Og med de boligprisene som for eksempel er i hovedstaden, så kan man tenke seg hva bare bokostnadene for en familie på 6, 7, 8 stykker er, husleie på 20, 25, 30 000 kroner i måneden. Hva slags inntekt er man nødt til å ha for å kunne bare ta seg av bokostnader i den størrelsesorden? I tillegg så kommer mat, klær, telefoni, strøm og alle andre. Men er det jobber i Norge til den type arbeidskraft som kommer med denne asylinnvandringen? Jeg mener at det har vist seg at mange av de som kommer, og de gruppene som kommer mest av i Norge, er i realiteten arbeidsudyktig. Fordi i Norge så har vi ikke produksjon og industri i den grad vi hadde før. Det er kunnskapssamfunn. Men jeg er overbevist om, hvis man hadde gjort noe, og man er helt nødt til å gjøre noe med velferdsordningene, så vil man for det første stimulere andre generasjon til å få seg høyere utdanning og komme i arbeid, for vi ser at det sosiale forskjeller går i arv, hvis man kan si det på den måten. Dernest så tror jeg også vi hadde fått kanskje noe mer produksjon og gründerskap i de miljøene som gjør det dårlig. Jeg sier ikke vi skal fjerne alle velferdsordninger, og at folk skal bo på gata eller sultehjel, men det er en mellomting av å få absolutt alt man trenger her i livet gratis for dem, men til en veldig høy kostnad for skatten. Det innebærer jo da, regner jeg med ut fra den politikken dere har, at velferdsordningen også for resten av befolkningen må gå ned, strammes inn, så at dette går i retning for Fremskrittspartiet å bygge ned velferdsstaten for alle. Som et, og hvor det da i dette tilfellet er da spesifikt motivert med økt integrering som vil resultere i forhold til innvandrere. Det er ikke å bygge ned velferdssamfunnets ordninger, det er å ha en sjanse til å beholde dem. Fordi fortsetter vi i den takten vi har i dag og ser hva som kommer frem i perspektivmeldingen, så kommer de kuttene til å være så alvorlige og drastiske i fremtiden hvis vi ikke tar grep nå. Men det er jo ikke til å komme unna at mange av disse ordningene, for eksempel økonomisk sosialhjelp, som også kom frem nå, så er ikke-vestlige innvandrere betydelig overrepresentert. Hvis vi ikke tar tak i det, i de gruppene skjerper inn i dag, så må alle miste generelle velferdsordninger i fremtiden, og det ønsker ikke vi. Men at vi er nødt til å se på ting og justere det, og ikke minst belønne og gjøre det mest attraktivt
Å jobbe fremfor å være passiv mottaker, det det ingen tvil om. Slik jeg vurderer, så det ingen annen måte vi kan snu den tendensen på. Men du har jo erfaring selv fra Groruddalen. Tror du oppriktig at med de tiltakene sier at Fremskrittspartiets politikk faktisk skulle få nærmest fullt gjennomslag, at det mulig å snu utviklingen der borte? På en del områder så det det. Og det har vi som sagt, la oss se til de land som har fått det til bedre, og la oss se til de land som har det verre enn det vi har det. Men USA jo et spesielt tilfelle. For første så tiltrekker de seg i utgangspunktet en litt annen type innvandrere. Altså de som har, altså de bedre kvalifisert, de kan språket, de også innstilt på å jobbe i det de kommer. Altså vi har fått en annen type innvandrere til Norge i stor grad i løpet av de siste 10 årene. Jeg stemmer ikke det, og i tillegg så jo USA et helt annet samfunn når det gjelder velferdsordningene til å begynne med, hvor du i helt annen grad forventet at du skal jobbe. Det jo veldig langt. Når det gjelder somalere, så undersøkte vi det og spurte om det. Og de sa at veldig mange av de somalerne som kommer i USA faktisk dårligere stilt enn de som kommer til Europa. For de som kommer til Europa kjenner noen fra før her og har en viss tilknytning og var mer ressurssterke. Det gjaldt for den gruppen. Men ellers generelt så det riktig. Både USA og Kanada tiltrekker seg høykompetanse fra land som Kina og India og så videre. Men jeg mener at vi har ikke noen forutsetning for å si at mennesker som kommer til Norge ikke hadde arbeidet hvis det hadde vært det mest lønnsomme. Når du ser summen av velferdsoverføringer for en familie, tilsvarer mange, mange ganger det den inntekten de hadde vært i stand til å kunne kvalifisere seg til å tjene på egen hånd, hva slags type jobb. Men da ville de jo blitt enda fattigere. De ville fått noe reduksjon i lønn i første omgang, men jeg mener at det jo mer urettferdig overfor de som faktisk jobber og sliter, og som må hele tiden prioritere for å få endene til å møtes, at det de som velger å ikke bidra i det hele tatt skal ha det bra. Dernest så får man en helt annen motivasjon. I neste generasjon ønsker dere bedre liv enn det vi har hatt når dere har vokst opp. Så veien til suksess, høyere utdanning og hardt arbeid, så det måten man kan oppnå et godt liv på, ikke gjennom passiv velferdsoverføringer. Hvis du ser på venstresiden i Norge, hvis du kan kalle den det, den går jo av og til ganske langt inn på høyresiden, mitt inntrykk, så vil jo responsen være litt motsatt av det du har. Det vil være å gi mer, at det vi må i større grad ta vare på dem, gi dem bedre tilbud, det skyldes diskriminering og problemer, manglende ressurser som innføres fra storsamfunnets side, som gjør at disse innvandrergruppene marginalisert, og at de misfornøyde, og så videre. Det jo den, har vært den dominerende holdningen i Norge opp til nå. Dere ønsker å snu det. Ser du noen tendenser til at de andre partiene kommer i deres retning? Du optimistisk med tanke på at mentaliteten endrer seg i Fremskrittspartiets retning? Nei, dessverre. Men til den type argumentasjon så vil jeg si, vær så snill og se på fakta, empiri, forskning, statistikk og kunnskap. Mestparten av de tankene og tanker rundt integrering og flerkulturelt samfunn mytebaserte som blir knust ordentlig i møte med realitetene. Vi har hatt en veldig, veldig raus velferdssamfunn som har gitt folk bolig og klær og skolegang og helsetjenester og alt det de trenger. Akkurat som i Sverige, se på resultatene. De mye dårligere stilt enn de land der man faktisk stiller beinharde krav, og der man nødt til å jobbe og slite for å oppnå suksess i samfunnet. Så vi kan ikke fortsette å basere samfunnsutviklingen på myter som har vist seg å være feil. Det ikke sånn at innvandrere, til tross for at man har fått alt det man trenger, bedre integrert i Norge enn det de for eksempel i USA. Det jo motsatt. Men når du sier forskning, altså mye av den forskningen som har vært gjennomført i Norge og andre vestlige land på disse feltene har jo egentlig, lagt opp til at resultatet skulle bli annerledes enn det rent faktisk har blitt. Så det jo en viss forskjell mellom empiri, som du viser til, og den forskningen. Og mange mener, meg inkludert, at mye av forskningen og samfunnsvitenskapen farget og ideologisk basert, som også har fortalt oss at realitetene kom til å bli annerledes enn de rent faktisk har blitt.
Og det jo noe som et politikkområde for så vidt for regjeringen å gripe tak i. Har vi et problem i samfunnsvitenskapen og i utdanningssystemet vårt i forhold til å forberede folk på de realitetene som rundt det multikulturelle samfunnet? Ja, det jo åpenbart. Og det derfor jeg viser til forskningen som har kommet i den senere tid. Hvis man ser på hva som realiteten når det kommer til arbeidsdeltakelse, når det kommer til kriminalitet, når det kommer til fattigdom, når det kommer på, la meg bruke et begrep som venstresiden burde være kjent med, permanente klasseforskjeller i samfunnet, så jo ingenting av det de spådde og fortsatt tror kommer til å skje som har vært realitetene. Det jo motsatt. Når du har massiv innvandring konsentrert på noen få geografiske områder, så utfordringene så store at ingen vesteuropeiske land har klart å løse de. Og det går ikke bare på arbeidsdeltakelse og det økonomiske. Det går på mentalitet. Altså det jo en del av denne diskusjonen og debatten som fullstendig fraværende. Hvordan skal du integrere minoriteter når minoritetene majoriteter i enkelte deler? En mentalitet som så langt fra det Norge og vesteuropeiske land Du ser det på gangstervirksomheten i Sverige, der noen få klaner styrer områder, der du har områder der storsamfunnet sliter med å gå inn og har reell frykt for å kunne gå inn med ambulanse eller brandbil for å hjelpe mennesker. Jo, dette har jo kommet som en overraskelse på store deler av den norske befolkningen, jeg vil egentlig si majoriteten. Og egentlig kanskje mest de best utdannede menneskene i Norge har vært minst i stand til å se hva som var i ferd med å skje. Men denne grunnleggende, hva det vi grunnleggende tar feil på her i Vesteuropa når det gjelder analysen av sosiale prosesser, individuelle motivasjoner, hva som skjer i en situasjon hvor du blander folk og så videre? Hva det du har kanskje et lite blikk på dette utenfra. Hva problemet med tenkningen vår? Altså det blant de som har i hvert fall selv ansett seg som de virkelig intellektuelle, beleste, oppegående folkene, som ikke har sett denne utviklingen til tross for utallige advarsler fra for eksempel oss i Fremskrittspartiet. Og det jo ikke sånn at vi i Fremskrittspartiet har vært en gjeng med genier som kunne spå fremtiden. Vi har bare åpnet øynene og sett på andre land. Hva har de gjort? Yes, det jo den linja vi i ferd med å føre. Bare de har kommet 5, 10, 15, 20 år lenger enn det vi har gjort langs den linja. Hva resultatene? Jeg tror noe av det som skyldes at i Norge og i veldig mange vesteuropeiske land så har de såkalt intellektuelle, noen kaller det for eliten, bestemt seg for forhånd hvordan verden ser ut og hva som riktig, helt uavhengig av realitetene. Og det kanskje de som også har minst kontakt med realitetene. Det veldig lett å sitte på villene sine på vestkanten i Oslo og snakke om berikelsen av det flerkulturelle samfunn, mens tusenvis på tusenvis på tusenvis av etniske nordmenn har forlatt Groruddalen, har forlatt Søndre Nordstrand, har forlatt enkelte deler av Oslo Indre Øst. Men kan det være at Fremskrittspartiet baserer seg mer på sunn fornuft? Ja, det vil jo... En instinktiv forståelse av hva menneske og naturen går ut på, hvordan samfunnet rent faktisk fungerer. Ja, det vil jeg jo selvfølgelig hevde, at det ligger mye sunn fornuft, men jeg mener at vi også har vært mer ærlige på negative konsekvenser, mer enn å være opptatt av å kjøpe oss stemmer i en samfunn som har endret seg mer og mer i... Men det jo det stikk motsatte som har vært kritikken mot dere, at dere nettopp har vært på stemmesanking i forhold til innvandringspolitikken. Ja, men da hadde vi ikke ment det samme hele veien. Vi har mange politiske områder der, hvis du ser på, jeg så her på Facebook for noen dager siden, sånn artig klipp fra NRK om, med Carl I. Hagen fra 1977, der han advarte mot svenske tilstander, om at det var ufornuftig allerede i 1977. Hvis vi hadde vært populister, så hadde vi jo snudd kappen etter vinden, og da hadde vi jo snakket om hvor berikende og fantastisk ting er. Og det jo ikke sånn at alt ved innvandringen bare har vært negativt. Det jo enkelte ting som også positivt.
Men den måten å løse utfordringer ikke rettferdig overfor de som først og fremst trenger beskyttelse i verden. For det også en realitet man aldri nesten berører. Hvem det som kommer til Norge? Det jo ikke de som vanskelig stilt, som har $10,000 å betale menneskesmuglere. Hvis vi ser på enskilde mindreårige asylsøkere, så det jo hovedsakelig unge menn mellom 15 og 25 år som kommer fra noen få land. Hvor kvinnen som vi vet blir rammet hardest i kriger og katastrofer? Hvor de funksjonshemmede? Hvor de menneskene som ikke har fysisk, psykisk og økonomiske ressurser og kapasitet til å ta seg ut på den ferden? Men hvorfor kan dere ikke i større grad, sånn som Donald Trump gjorde i USA, si at norske politikeres oppgave og regjeringens oppgave først og fremst å ivareta interessene til norske statsborgere? Hvorfor må dere også stadig vende på en måte programmet over til hvordan dere kan hjelpe mennesker andre steder? For realiteten vel at dette handler om gruppeinteresser, og hvor fordelingen ikke kan være absolutt universell. Det har vi gjort i veldig stor grad, men disse tingene henger sammen. Hvis man ikke villig til å bidra der det mest behov, så rammer det oss, kan det ramme oss selv i neste øyeblikk. Og det der jeg mener vi nødt til å ha en bredere diskusjon og debatt også om vår deltagelse i for eksempel internasjonale operasjoner. Hvor vellykket det har vært, hvor mye stabilitet det har bidratt til, enten det Irak eller Libya. Altså, man nødt til å se stort på det. Men når det kommer til nødhjelp, så har Fremskrittspartiet alltid ment at vi skal stille opp for medmennesker som har akutt behov for mat, for helsestell og så videre. Og poenget vårt jo at ved å ha den politikken vi har nå, så kommer vi til å binde opp så mye ressurser internt, at i fremtiden så må man altså stille seg spørsmålet, hvem skal stille opp for de som har det vanskelig hvis det ene europeiske landet etter den andre har mer enn nok med å ta seg av kostnadene til de relativt få som har kommet, med tanke på hvor mange det i verden, men så store kostnader at man ikke har råd til å ta seg av andre. Man kan si det sånn at det, og det tror jeg kanskje vi to enige om, at vi har en situasjon i Norge hvor store deler av befolkningen naive. De mangler forståelse for realitetene og hva som skjer som en følge av den politikken vi har ført. Og så kan vi jo stille spørsmålet, hvorfor de naive? Og da jo nærliggende, det i hvert fall min erfaring, at det skyldes sosialiseringsprosessene og sosialiseringsapparatet, utdanningsinstitusjonene, helt opp på universitetsnivå. Så hvis Fremskrittspartiet strengt tatt vil endre politikken, så tror jeg dere må endre sosialiseringsprosessene, utdanningssystemene, skoleverket i Norge i en annen retning. Du enig i det? Det jeg helt enig i. Men har du gjort noe særlig med det de 4 årene dere har vært? Vi har forsøkt, og vi har fått til en del ting også lokalt som omhandler skoler, for eksempel hva man har brukt ekstra timer til. Det var jo en stor krangel med lærerstanden når vi for eksempel i Oslo-skolen ville ha tilleggstimer som forsterket realfagundervisning og andre ting. Men jeg tror at den beste måten vi har gjort noe med det å være forbilder og vise vei. Jeg tror en annen ting som du ikke tok opp i den betraktningen du hadde, de enorme kostnadene ved å påpeke utfordringer på dette feltet. Det være seg karrieremessig, det være seg familiemessig, det være seg sosialt, som du nevnte. Det å påpeke de enorme utfordringene og konsekvensene av høy innvandring, å være folkelig sagt politisk ukorrekt, det noe av det jeg har kjent på som har kanskje vært det vanskelig som rent privat og personlig som innvandringspolitisk talsmann. Absolutt alt lov å si, mene, ytre og gjøre mot mennesker som har kritiske anmerkninger til innvandring, noe jeg har fått kjent til de grader selv på kroppen. Og jeg tror at det gjør også noe med at det blir veldig vanskelig. La meg ta et eksempel. Når Nettavisen har dette store intervjuet med Holmøy i SSB, som sier at innvandrerregnskapet har ødelagt karrieren min og livet mitt. Det klart at hvor mange forskere der ute tør, uansett hvor mye de har lyst til, å påpeke, finne frem og vise frem problematiske sider ved innvandringen, som tenker at det vært hele karrieren
inntekten, venner, kolleger og familier og sette alt det på spill for å få frem sannheten. Ja, men det er jeg enig i, og jeg har for så vidt også merket en del av de konsekvensene som følger med å faktisk snakke oppriktig om disse spørsmålene, men jeg tror likevel at vi da kan gå tilbake igjen til selve sosialiseringssystemet vårt for å finne svaret på hvorfor man blir stigmatisert. For vi har jo hatt en situasjon der hvor man har blitt fortalt at det å være kritisk til innvandring, det er jo utgangspunktet hegne om sin egen nasjon eller sin egen stat eller sin egen gruppes interesser, er noe som er forbundet med moralsk forkastelig. Og det er jo noe som blir formidlet gjennom sosialiseringsprosessene, fordi det er relativt unikt for Vesten. Hvis man for eksempel går til Østasia, Kina, Japan, så er det ingen som stiller spørsmålstegn ved det helt tatt, ved at man først og fremst ivaretar sine egne innbyggeres interesser, og at man har en prioritet til nasjonens videreføring. Det er ikke forbundet med noe skam, det er ikke forbundet med noe stigma å faktisk ha de holdningene, og det skyldes jo at de har en annen kultur, en annen sosialiseringspraksis. Og den har jo kommet til siden 60-70-tallet her i Norge, og her i Vesten generelt. Og det kan man si at skal man unngå det stigma, så er man nødt til å endre måten vi oppdrar barna våre til å tenke. Og det er jo et politisk ansvar. Det kan kun skje hvis det kommer fra øverste politiske hold at det faktisk det sosialiseringssystemet, utdanningssystemet vårt, endres. Ja, nei. Altså for det første så er det en motsetningsforhold man har lagt her av akademia og andre som jeg mener er helt feil. Det er ingen motsetningsforhold å være stolt og ivareta seg og sine interesser og være omsorgsfull. Det er først når man har ivaretatt, altså hvis vi trekker det ned på individnivå, hvis du ikke har orden i ditt eget hjem og dine egne barn sulter eller har det vondt, så kan det ikke være til nytte for noen andre heller. Så det å sikre seg og sin egen nasjon er en forutsetning for å kunne hjelpe og bistå andre nasjoner. Men den problemstillingen du tar opp, jeg er enig i den, men den er vanskelig av mange årsaker som gjør at det er ingen enkel politisk løsning på det. Et av de utfordringene er for eksempel rekruttering til visse yrker. Hvis man ser på politisk ståsted blant for eksempel lærerstanden kontra siviløkonomstanden, journaliststanden kontra ingeniørstanden, så er det store altså, personlige preferanser. Holdninger og verdier styrer jo også på hva slags utdanning man tar og hva slags type yrker man søker seg til. Det er ikke noen enkel politisk løsning å få for eksempel flere mennesker som er på høyresiden eller med bakgrunn fra Fremskrittspartiets ungdom og unge høyre til å bli lærere fremfor å bli siviløkonomer eller ingeniører eller andre yrker som kanskje har bedre inntekt eller samsvarer bedre med verdiene til de som har de holdningene. Men jeg er enig at vi er nødt til å gjøre også noe på det. Og jeg tror at noe av det viktigste vi kan gjøre er jo faktisk å være eksempler og tørre å i hvert fall ta de belastningene selv. Noe Fremskrittspartiets innvandringspolitiske talsmenn har vært, noe våre statsråder har vist de har vært, ikke minst Sylvi Listhaug ved å stå i stormen sånn som hun har gjort, viser jo at det er mulig, og det er nødvendig å påpeke hva som er realitetene. Vi kan ikke bare styre på følelser, og i hvert fall når de følelsene har vist seg å gi katastrofale utslag for de som trenger hjelp og beskyttelse mest i verden. Nei, og det kan man for så vidt si at det er viktig at det er noen som går foran med et eksempel, men når befolkningen reproduseres i holdninger som gjør at man i utgangspunktet da gjør noe modig ved å stå fram, så er det på en måte en lite bærekraftig løsning, hvis vi kan si det på den måten. For at her, det er jo et politisk ansvar å sy sammen utdanningsplan, og sy sammen pensum. Hva skal man lære i samfunnsfagene? Hva skal man lære om islam? Det er jo en ting. Sant? Hva lærer barna om islam? Hvis barna lærer om islam, at det er, for å si det litt enkelt, fredens religion, at det er en ekvivalent mellom profeten Mohammed og Jesus. Dette er i utgangspunktet det samme. Og de kommer da ut 25-30 år, og så får de da høre noe annet. Sant? Det er jo et problem, for da har man jo fått med seg et inntrykk. Eller et annet eksempel. Skal man lære elevene at multietniske, multikulturelle og multireligiøse samfunn er mer ustabile enn homogene samfunn, eller skal man ikke gjøre det?
Sånn som det er i stad, sånn som det er i Norge og har vært i Norge i løpet av de siste 10 årene, så har man jo lært at det multikulturelle samfunn kan fungere bra. Ja, men resultatene viser at det er helt feil, og det er så det jeg sier. Så vi lærer da barna noe feil? Det politiske er jo... Ja, ja, men jeg mener at den politiske ordskiftet, det er viktig å delta i den og vise at de teoriene har jo ikke stemt. Og så må man se på de andre forholdene, og der kunne sikkert vi også ha gjort mer. Men det man må også tenke på er at Fremskrittspartiet fortsatt en dag i dag er nok så alene i å ta den type konfrontasjoner og være villig til å ta en kamp om det som er grunnleggende verdier og prinsipper i det norske samfunn, som gjør at den kampen blir ekstra tung og vanskelig. Vi er det minste partiet i en mindretalsregjering, og det gjør at ting blir mer krevende når man skal omgjøre ting på en grunnleggende måte. Har dere fokusert nok på de prosessene som faktisk reproduserer den motstanden til deres egen politikk? Vi kunne selvfølgelig ha gjort betydelig mer på det området. Det er det ikke noe tvil om. Men veldig mange av de tingene du tar opp har vært oppe i forbindelse med vårt programarbeid. Det har vært i forbindelse med vår program, altså politikkutforming på ulike nivåer, både lokalpolitikk og nasjonalpolitikk. Men det er ikke noe tvil om at vi har en lang vei å gå, og at det er betydelige utfordringer som vi er nødt til å ta tak i på de områdene også. Hva er Fremskrittspartiets erfaring etter drøyt 4 år i regjering? Har det vært mulig å endre de departementene dere har hatt ansvar for, eller føler dere at dere er blitt motarbeidet av byråkratiet? Når vi ser på resultatene i område etter område, så er det ikke noe tvil om at det har hatt en stor betydning at Fremskrittspartiet har vært i departementene og har hatt styringen. Vi har jo utført ting som i henhold til i hvert fall opposisjonen og bedreviterne er nærmest mirakler. La meg ta et eksempel. I alle år så sa spesielt SV, jeg husker Heikki Holmås, at Fremskrittspartiet svindler sine velgere når de sier at det er mulig å gjøre noe med asylankomster til Norge. Det eneste som styrer asylankomster til Norge, det er situasjonen i verden. Vel, det har vært, nå er det 65 millioner medmennesker som er på flukt i verden. Det har aldri kommet færre, altså vi er nødt til å gå tilbake til 90-tallet da, for å ha lavere tall på asylankomster, til tross for at det har kommet millioner til Europa og andre steder. Det viser at politikk fungerer. Og så er det jo sånn at Fremskrittspartiet er jo opptatt av bare mer enn innvandringsfeltet. Soningskøene for eksempel er fjernet, helsekøene har gått ned, samferdselspolitikken har økt med 60% siden vi kom til makta. Når vi foreslo 1000 milliarder til nasjonal transportplan, så lo alle og sa det er helt urealistisk, det kommer aldri til å skje hvis de kommer i regjering. Nå har det skjedd. Så hvis du ser på område etter område, på våre kjernesaker, helse, omsorg, innvandring, justis, samferdsel, så har vi jo levert i henhold til det vi lovet velgerne og det som var vår politikk. Og så skulle vi selvfølgelig ønsket å få enda mer gjennomslag, men det viser at det hjelper. Vi hadde ikke fått gjort noe med disse forholdene hvis det for eksempel hadde vært en Høyre, Venstre og KrF-regjering når det kommer til innstramningene på asylfeltet, som har gjort at for første gang i år så uttransporterte vi flere enn det kom asylsøkere til Norge. Hva er situasjonen i Groruddalen i forhold til kriminalitet, gjengdannelser og politiets respons på det, etter din mening? Det er en eskalerende situasjon både der, Søndre Nordstrand, Oslo Indre Øst. Og det som jeg mener er kritisk er den måten man forsøker å dekke over utfordringene, eller later som om 5, 10, 15 millioner mer til Oslo sørsatsing eller Groruddalssatsing er nøkkelen til om man klarer å få bukt med disse problemene. Jeg føler også til dels at de som har kunnskap, førstehånds kunnskap, har i hvert fall ledelser som forsøker etter beste evne å dekke over realitetene. Noe vi fikk erfart til de grader når NRK lagde reportasjen fra Søndre Nordstrand og fra Groruddalen, der det gikk sporty
og gå ut og si at nei, dette var overdrivelser, man skulle latterliggjøre. Selv politiet var ute og sa at vi kjenner oss ikke helt igjen i det bildet, og det var ingen som kjente seg igjen i det bildet. Kort tid etterpå så kommer disse bilbrannene, 11 bilbranner i løpet av 72 timer i Groruddalen. Kriminalitetsutfordringer som vi har sett i løpet av hele våren og sommeren. Det er ikke mulig økonomisk og politisk å løse utfordringer når man har massiv innvandring konsentrert på noen få geografiske områder. Ingen vesteuropeiske land har klart å få bukt med det og gjøre noe med det. Tøyensatsingen, 141 millioner kroner utenom alt annet som er brukt i det området, ekstra på en Tøyenløft. Til tross for det så har situasjonen aldri vært verre enn det den er nå. Og så kommer Oslos ordfører og skryter av, jeg husker ikke tallet, 15 millioner på en sånn graffiti-vegg eller noe sånt. Det viser jo at det er jo et hån mot innbyggerne i Oslo. Det viser jo at man er på en helt annen planet hvis man tror at en graffiti-vegg er løsningen på den type enorme sosiale utfordringer som utspiller seg der. Noen av mine kilder i politiet i Oslo snakker om et politi i kne og et politi som er i ferd med å miste kontroll. De mener at hele etaten er i ferd med å bli vannstyrt, og at politifolkene ikke blir gitt de signalene, virkemidlene og den, skal jeg si, tilnærmingen som er nødvendig for å bekjempe den kriminaliteten som nå er i ferd med å vokse fram. Jeg mener lederen i Politiforbundet, tror jeg, var det ute og sa at situasjonen er mye råere i Oslo nå enn det noensinne har vært. Dette har jo skjedd og vært en utvikling hvor Fremskrittspartiet rent faktisk har hatt kontrollen med Justisdepartementet. Er dette noe dere kjenner dere igjen i? Er dette noe dere har tenkt å ta tak i? Ja, selvfølgelig. Men realiteten er også over 1000 nye politistillinger, der veldig mange har tilkommet Oslo politidistrikt. Men de sitter i politibilene sine og venter på oppringning fra operasjonssentralen. De har ikke lenger den støtten til å gå ut og drive politiarbeid på den gamle oppsøkende måten, fordi fokuset nå er frykt for å gjøre overgrep mot enkeltmennesker. Altså at politiet selv gjør feil, har tatt overfokus sammenlignet med det gamle jaktinstinktet som mange etablerte politifolk snakker om som en helt sentral del av politiyrket. Noe av dette går jo tilbake til det jeg sa. Altså, jeg opplever at det spesielt ledelser i en rekke etater, deriblant også politiet, dessverre dekker for mye over utfordringer som de har. Altså, deres etat og de som er i førstelinjen har førstehånds kunnskap om. Men jeg vet ikke om jeg deler helt bildet, og jeg har ikke nok kunnskap til å si at de er i ferd med å nærmest knekke sammen, i hvert fall når vi ser på antall arrestasjoner, når vi ser på varetektskapasitet og videre, så er det jo ting som tyder på at man tar kriminelle, men at ting kan gjøres bedre. Det er jeg ikke tvil om. Og jeg tror at noe av det som vi kanskje også bør se på der, er også utdanningsløpet. Fordi det jeg får tilbakemeldinger på som fylkesleder, spesielt av våre medlemmer som er politistudenter, er at de føler at faget har blitt for lite operativt og for akademisk for at man skulle oppnå det som var Arne Johannessen sin store drøm, nemlig en bachelorgrad. Ikke sant? Man har akademisert et yrke som i utgangspunktet var et operativt yrke, noe som resulterer i at folk er for eksempel nervøse for utrykninger, for liv og helse, fordi at de ikke er gode nok i arrestasjonsteknikk, og så videre. Altså rent politifaglige burde vært prioritert opp. Og det er jo ting vi kommer til å gjøre noe med, og som vi er oppmerksomme på. Et siste spørsmål, det er jo kanskje en oppfatning blant mange etniske nordmenn om at innvandrere generelt ønsker mer innvandring. Er det din erfaring? Eller ønsker også store deler av innvandrerbefolkningen i Norge også en strengere innvandringspolitikk, strengt tatt? Det er veldig delt. Jeg opplever at blant de som er reelle flyktninger, som kom til Norge, så er oppfatningen at det systemet vi har nå er blodig urettferdig.
ved at man tar imot mennesker som åpenbart ikke har noen beskyttelsesbehov, som før de til og med har fått behandlet asylsøknaden sin, opplever at når UDI tar kontakt med mottaket for å få ekstra opplysninger, så får de beskjed om at vedkommende er på ferie i hjemlandet, så det må de vente med, som mener at det ikke er bærekraftig i det hele tatt, og som føler seg veldig stigmatisert ved at man har tatt imot store grupper under dekket at de er flyktninger og trenger beskyttelse, som egentlig ikke har det. Og så er det da store innvandrergrupperinger som har kommet under dekket at de er flyktninger og trenger beskyttelse, men kan leve gratis, for å si det sånn, ut livet på velferdsoverføringer. Men vi har veldig mange medlemmer med bakgrunn fra veldig forskjellige land som er opptatt av det faktum at hvis europeiske land som Norge, Sverige, Frankrike, Tyskland, Storbritannia, Danmark osv. kommer i en situasjon der man knekker ikke bare økonomisk, men sosialt, kulturelt, politisk, hvem skal da stå opp for de som er reelt forfulgte i verden? For det finnes land med betydelig bedre økonomi enn Norge som ikke løfter en finger. Tror du det kommer til å bli mer fremskrittspartipolitikk i Norge i tiårene fremover? Ja, det er jeg ikke i tvil om i det hele tatt. Vi har gjort et svært godt valg. Etter 40 år så kom vi inn i regjering som det minste partiet i en mindretalsregjering. Og etter 4 år i regjering så holdt vi stand. Altså, vi gikk vel tilbake knapt 1%, 1,1% eller noe sånt. Nå sitter vi fortsatt i regjering. Og jeg er ikke i tvil om at Fremskrittspartiet har en potensiale til å øke i oppslutning. Fordi hvis man ser på hva som er sagt av de andre partiene, og ikke minst hvordan de holder på om dagen med enslige mindreårige asylsøkere og så videre, så rokker det ved noen fundamentale ting i samfunnet som gjør at Fremskrittspartiet har en potensiale til å øke oppslutningen. For de tingene vi har påpekt frem til nå har vist seg å være reelle. Og da er det opp til befolkningen. Ønsker man en stabil, sikker nasjon med gode velferdsordninger i fremtiden, så er man nødt til å legge om kursen betydelig nå for at det skal være godt å bo i Norge også i fremtiden. Masih Keshwari, tusen takk for at du kom til Resept. Bare hyggelig.